forsvinn før min far kommer tilbake. Hva det har du? Vær så snill, ta pengene og forsvinn. Jeg vet ikke hvem jeg er. Nei, nei, jeg vil ikke vite det heller. Vær så snill, ta pengene. Jeg skal love ikke anmelde jer for tyveri. Og jeg ber dem. Vær så snill og gå. Nei, skjønner jeg ikke. Jeg er tyv av profesjon, og jeg må derfor forstå det er umulig for meg å motta penger som skjenkes med frivillig av en ond dame. Vær så snill. Hvis jeg ikke tar pengene, så blir jeg ulykkelig for hele livet. Det vil jeg vel ikke. Det er ikke galt. Ser jeg, hvis jeg ikke tar dem, så må jeg gifte meg med en mann som jeg ikke holder av. Og hvis jeg tar dem? Kommer de da til å gifte jer med noen av en de holder av? Jeg holder ikke av noen. Vil de ikke ta dem? Jo, men på en betingelse. Hvis jeg noen gang vil ha dem tilbake, skal hende det. Nei, nei, jeg vil ikke vite noe.